Øving 1, oppgave 3, punktdiagram og histogram. Tallrekken nedenfor viser aksjekursene for selskapet Nokia de 10 første ukene i 2012. Oppgave A, lag punktdiagram for tallene i tallrekka. Punktdiagram. Og da kan det være lurt å tegne opp en tallinje, der vi starter med 110, 120, 130, 140 og 150. Så ser vi det at den første observasjonen er 142. Den andre observasjonen er 118, 124, 138, 120, 142 igjen, 122, 140, 132, og til slutt 128. Da har vi laget et punktdiagram. Oppgave B, lag et histogram for tallene i tallrekka. Oppgave B, histogram. Og legg merke til fotnoten som vi har her. Før du plotter et histogram må du bestemme deg for intervallbredde for søylene. Velg for eksempel et steg på 10, det vil si du må dele intervallet inn i disse intervallene. Finn deretter hvor mange observasjoner det er innenfor hvert intervall. Og la oss da starte med å lage en tabell. Lage en tabell der vi ser på følgende situasjon. Der vi i den øverste har for eksempel antall observasjoner, og i den andre så har vi intervall. Og da vi skal ha 4 intervall. Og vi ser at det første intervallet er fra 110 til 120. 110 til 120. Neste intervallet er fra 120 til 130. Deretter fra 130 til 140. Og til slutt 140 til 150. Legg merke til en ting, at intervallet i den øverste enden er lukka. Det vil si at 120 er med i dette intervallet. Mens 110 er ikke med. Og da er dette åpent. Så her er altså 130 med i dette intervallet, mens 120 er her. Her er 140 med, og her er 150 med. Så da ser vi hvem som er i dette intervallet. Det er 118 er der, 120 er der, men ingen andre. Så det er 2 stykk som er i dette intervallet. Neste intervall, 120 til 130. 124 er der, 122 er der, og 128 er der. Med andre ord, i dette intervallet så har vi 3 observasjoner. Neste intervall er 130 til 140. 138 er der, 140 og 132. Så det er totalt 3 observasjoner også der. Det siste intervallet, fra 140 til 150.
142 er der. Og 142 er der. Men ingen andre, så der er det 2. Basert på denne tabellen så kan vi nå lage et histogram. Et histogram kan se sånn ut i vårt tilfelle. Så hvis vi nå velger for eksempel 110, 120, 130, 140 og 150, så har vi frekvens på y-aksen, det vil si antall observasjoner. Og vi kan da ha 1, 2 og 3. Og i dette intervallet så har vi 2 observasjoner. Og som sagt, intervallbredden er 10. Neste, som har da samme intervallbredde, har 3 observasjoner. Det neste intervallet har også 3. Og det siste intervallet har 2. Så dette er et histogram for tallrekka vår. Ark nummer 2, oppgave C, romertall 1. Finn gjennomsnittet x bar, variansen sx kvadrert og standardavviket sx. Så la oss starte da med gjennomsnittet. Gjennomsnitt, som er x bar, er per definisjon 1 over n, summe i fra 1 til n av xi. Og deretter kan vi sette inn tall, og her har vi 10 observasjoner totalt, n lik 10. Og da satte vi inn 1 over 10, og så en stor parentes, 142, pluss 118, pluss, helt opp til 128. Legg sammen det her, sett inn i kalkis, så får vi 130,6. 2 strek bak, og 2 strek foran. Og denne overgangen bruker vi kalkulator. Varians. Angriper vi oppgaven på samme måte. Vi bruker definisjonen av varians, som er sx i andre lik 1 over n minus 1, der n minus 1 er på grunn av de n-effektene som vi diskuterte i timen. Sum fra 1 til n av xi minus x bar kvadrert. Når vi nå har satt opp den generelle formelen, i dette tilfellet definisjonen, så kan vi sette inn tall, og vi får 1 over 10 minus 1, stor parentes. x1 minus x bar, 142, minus 130,6, kvadrert, pluss parentes. x2, som er 118, 118 minus 130,6 kvadrert. Og så gjør vi det her for alle 10. Sett inn i kalkis og får 88,9. 2 strek bak og 2 strek foran. Så skal vi finne standardavviket. Standardavvik. Og husk også den halvmatematiske måten å skrive sammenhengen mellom standardavvik og varians på, nemlig at standardavvik det er kvadratrota av varians.
Matematisk så betyr det at når det er Sx vi skal finne som er standardavviket, så er det samme som kvadratrota av Sx i andre. Men Sx i andre, det har vi jo allerede funnet i oppgaven foran, så da kan vi sette inn tall ganske fort, 88,9. Sett inn på kalkis, og får her 9,4. 2 strek bak, og 2 strek foran. Hva forteller oppgave C romertall 2? Hva forteller disse størrelsene om datasettet, som også har en fotnote? Gi bare en generell tolkning. Hvilke størrelser sier noe om tyngdepunktet, og hvilke størrelser sier noe om spredningen av datasettet? Så her er oppgaven ganske takknemlig, så er det bare for oss å avgjøre hvilke av disse størrelsene har noe med lokalisering å gjøre, og hvilke har noe med spredning å gjøre. Så da vet vi at x bar, det har noe med tyngdepunktet for datasettet å gjøre. Det er tyngdepunktet for datasettet. Sx kvadrert, det er variansen, og det er et mål for spredningen for datasettet. Sx er standardavviket, og det sier også noe om spredningen for datasettet. Med andre ord at disse her to er et spredningsmål, og dette her er et lokaliseringsmål. Lokaliseringsmål. Oppgave D. Finn ytterligere et lokaliseringsmål og et spredningsmål. Så la oss se først på lokaliseringsmål. Lokaliseringsmål. Da kan vi for eksempel finne typetall. Og typetall er den verdien som forekommer hyppigst. Typetall, det er altså lik den verdien som forekommer hyppigst, den verdien som forekommer hyppigst. Og da kan vi bruke oppgave A, som vi har gjort tidligere, og bruke punktdiagrammet, og da ser vi det at det er bare denne verdien, som er 142, som inntreffer mer enn en gang. Og den inntreffer 2 ganger, men her er det verdien av dem som forekommer hyppigst, og verdien av dem som forekommer hyppigst er 142. Her står det at vi bare skal finne ett lokaliseringsmål, men vi kan velge, og derfor så vil jeg ta ett til da, i tilfelle noen av dere har valgt noe annet. Og jeg velger da også å ta median. Det er ikke nødvendig å ta mer enn ett, men jeg tar med 2 her, slik at jeg dekker et litt større område. Og siden n lik 10 da, observasjoner, som vi har i oppgaven, så er det like antall observasjoner, og dermed så er median definert som gjennomsnittet av de 2 midtre tallene. Så median er altså gjennomsnitt
av de to midtre tallene. Og så kan vi igjen bruke oppgaven foran. Og da ser vi det at disse to her er de midterste verdiene. Der det ene var 128, og det andre var 132. Det var altså disse to tallene. Så da tar vi 128 pluss 132 halve, altså snittet av de to, og det blir 130. Siste er spredningsmål. Spredningsmål. Da kan vi for eksempel ta modalprosent. Modalprosent, det er definert som prosentvis andel av observasjonene som har verdi lik typetallet. Altså prosentvis andel av observasjonene som har verdi lik typetallet. Verdi lik typetallet. Og hvis vi da ser tilbake på punktdiagrammet vårt, så ser vi det at det er to observasjoner som er assosiert med dem som har flest observasjoner. Så da blir det antall observasjoner med verdi lik typetallet delt på det totale antallet. Og det skal oppgis i prosent, som vi ganger med 100%. Og da satte vi ned. Og det er bare to observasjoner som har typetallet 142. Av totalt 10, og det skal ganges med 100%, som er 20%. Legg merke til en ting. Det er altså antall observasjoner det dreier seg om her. Og det faktum at verdien her er 142, det er irrelevant i forhold til modalprosenten. Det er altså antallet observasjoner som er interessant i forhold til modalprosent, ikke verdien som sådan. Vi kan også ta ett spredningsmål til, på tross av det faktum at det var bare egentlig spurt om ett spredningsmål. Men for å dekke et litt større område så tar jeg ett spredningsmål til, for eksempel variasjonsbredde. Og det er differansen mellom største og minste verdi. Differansen mellom største og minste verdi. Og da ser vi her, vi kan også bruke igjen punktdiagrammet. Du ser det er veldig hensiktsmessig å bruke det. Største verdien er 142. Minste verdien er her, som er 118. Sett inn det her og får 24. Da er vi ferdig med oppgave 3.